Og så må vi bestille. Der kom det 210 kroner. Hjemlevering av mat har eksplodert i Norge. Aldri før har det vært enklere å få levert pizzaen på døra. Og aldri før har det vært enklere å få seg jobb som pizzabud. Tenk jeg skal kjøre helt til Kvaløya, det så jeg ikke. Jeg jobbet 9 timer som voltbud i en snøstorm for å finne ut hvordan det egentlig er å være sin egen sjef. Jeg har jo ikke råd til å bestille fra Volt selv. Offisielt, jeg er blitt Volt budpartner. Ja da, så. Jeg så en annonse på Instagram der det sto jeg kunne tjene 3000 kroner hver dag og være min egen sjef. Det sier jeg selvfølgelig ja til. Så i dag har jeg rigget meg klar med bil. Jeg er blitt offisiell partner. Jeg tror det står partner bak på det her. Jeg har selvfølgelig fått en t-shirt, og jeg har en bag klar. Jeg har vært gjennom litt av en sånn søknadsprosess her, men jeg er klar til å gjøre det som folk kaller for en side hustle. Den jakken jeg bestilte small, men jeg har tydeligvis fått boys large, for den passer ikke. Men i dag er det også meldt snøstorm i Tromsø, så det kommer til å bli actionfylt. Nei, jeg vet ikke om jeg klarer å gjøre det her. Klarer jeg å gjøre det her? Ja, vi prøver. Alt jeg visste om denne jobben var basert på informasjon i en app og en instruksjonsvideo fra København som viser et sykkelbud i aksjon i finvær. Alt jeg trengte å gjøre nå var å logge meg inn på appen og gå online. Mange bestillinger, høy etterspørsel. Sveip for å gå online. Har jeg noe lyst til å gå online? Hva skjer når jeg går online? Kommer det opp turer? Ok, jeg gjør det. Er vi klar? Yes. Tromsø, etterspørsel, høy. Da er vi online. Nye oppgaver på vei inn. Jeg var nå en del av et arbeidsliv der bilen var kontoret, og appen på telefonen var sjefen min. Jeg tenker jeg må parkere og gå ned på McDonald's. Burde jeg stå i ro en plass? Burde jeg finne meg en... Jeg tror jeg skal kjøre bort til Midgard. Jeg kjenner Midgard. Der kan jeg gå inn og ta første. Jeg kan ikke begynne på McDonald's. Jeg har ikke vært på McDonald's enda. Men får du bestemme om du skal inn på Midgard? Ja, men jeg tipper jo at hvis jeg er i nærheten av Midgard, Ja. og så noen bestiller fra, der kommer det 210 kroner, Burger King, 2 leveranser. Godkjenn han med en gang. Hæ? Godkjenn han ikke? Skal jeg ta den? Ja, kjører på vei og henter den. Godkjenn. Godkjenn. Så da må jeg ned på... Burger King Langnes. Ordren er klar, jeg må ned på Burger King. Stressnivået mitt gikk til himmels. Akkurat nå satt jo folk hjemme og ventet på at jeg skulle komme med varm mat hjem til dem. For et ansvar. Lite visste jeg om det kaoset som lå foran meg de neste 2 timene. Men 210 spenn? Å nei, det var 2 turer. Var det det? Da har jeg takket ja til 2 turer. Og nå sitter folk og venter på maten. Hvor er det jeg skal levere det her? Jeg hadde takket ja til 2 turer og visste ikke hvor maten skulle. Den eneste informasjonen jeg hadde, den var i appen. Nei, faen heller, kan vi trekke oss? Nei. Kan jeg trekke meg nå? Nei. Jeg nærmet meg Burger King på Langnes. Det er lenge siden jeg gruer meg så mye til noe. Hvem skulle jeg snakke med for å få maten, og hva skulle jeg si? Jeg skal rykke til. Her skulle jeg gjøre kveldens første tabbe. Jeg glemte det viktigste verktøyet et bud har, og ble sendt rett ut i bilen igjen. Jeg måtte ha med meg bagen inn, og så måtte jeg gjennom nummer. 341. 341. Det var pinlig. Hvorfor det? Ja, det var litt pinlig, fordi at jeg kommer inn og så bare står der, og han ser meg ikke. Så sier jeg, det er første gang jeg vet. Det er første gang jeg skal hente mat der. Hva jeg gjør? Ja, du måtte ut og hente bagen, og så måtte jeg nummeret. Jeg har varene. Hæ? Kanskje. Jeg trykte feil her, tror jeg. Nå må jeg på... Ok, og så må jeg på rå sushi. Ja, du skal på rå sushi.
Å, herregud. Det er derfor han har bestilt mer. Ja, hva er det i byen? Nei, det er på K-en her borte. Er det det? Ja. Ok, da har jeg vært og hentet burger her på Burger King. Og så kom det opp, jeg sjekket at jeg hadde varene, og så kom det opp at jeg skulle på rå sushi. På K1. Han har bestilt fra rå sushi og Burger King. Nei, vet du, det var jo det trafikkaos her på Langnes. Kommer jo aldri til å kunne levere varm mat her. Jeg tar den her. Min strategi var å starte med en levering til en person. Jeg skulle nå levere 3 ordrer til 2 personer på 2 ulike adresser, og det skulle straks bli mye verre. Det som stresset meg var at jeg hadde mat i bilen, og den ble fort kald, og det satt skrubbsultne mennesker og ventet på den. Faen for et vær. Ok, skal vi se. Henting fra rå sushi, hot filly, chili majones. Jeg har varene. Starte i Egon Jekta. Hvor er Egon Jekta? Det er rett her borte. Å, herregud, hva i all Ja, verden? men det er ikke langt. Ja, men Ja, men kan jeg bare vise deg hvor det er egen inngangen til det, så slipper du ikke gå gjennom her jekta. ja, Ja, bare kjør ut herfra. jeg hadde ikke kunnet gjort det her alene. Det ser jeg jo. Ja, men jeg hadde lyst til å ta en tur. Ja, men nå har jeg jo tatt de turene, så jeg var nødt til å gjøre det. Men det her, det var en hard start på min valgkarriere. Jeg tar den her. Til høyre her nå. Hvor faen skal jeg ha den pizzaen? Der er Egon restaurant. Det er parkering for bøtta. Men jeg tar den der. Ja. Ok, så jeg har et problem her. Den her veska er jo full. Jeg skal hente en pizza som heter Klassikeren. Og jeg skal til havna. Så pizzaen kommer til å bli kald. Hvordan skal jeg gjøre det her? Hent pizza. Skal jeg bare gå inn og hente den? Ja. Jeg kan ikke vente. Nei. Helsike, altså. Jeg går og henter den. Se nøye på denne pizzaen, og se for deg personen som sitter og gleder seg til fotball og pizza en lørdags ettermiddag. Jeg kan ikke være ute for lenge med den pizzaen her. Lite visste han eller hun at det skulle ta lang tid før den kom på døra, på grunn av en ekstrem handling fra min side. Ok. Kom igjen. Det som er litt utfordring her nå, at når jeg trykker på at jeg har den pizzaen som jeg hentet, da vil jeg ikke ha flere turer. Ja, men da er vi Hør på levering, ja. hørt på levering. Nei, så kommer jeg kom inn på den her Egon, og så var det en jente som stod der. Og så sier jeg, du, jeg skal hente en pizza, Klassikeren. Så sier hun, Valt er der borte. Så de hadde egen plass for Holt, der du skulle henvende deg. Ja. Ok, den pizzaen her, den kommer til å bli kald, det kan jeg si. Men vi skal først levere burger og sushi. Og så er det den pizzaen. Jeg skjønte ingenting av appen, men det virket som om den gjorde alle prioriteringer for meg. Det var et problem, for jeg skulle jo være min egen sjef. Jeg var klar for min første levering som bud. Å, helvete, altså. Han skal ha rå sushi K1. Ja, og burger. Kunden måtte ikke merke at jeg var stresset. Dette er jo tross alt et serviceyrke. Hei! Du skal ha burger og sushi? Ja. Å, vær så god. Yes, kos deg. Jeg dør. Ok, og så er det å trykke var ordre levert. I det jeg skulle trykke på ordre levert, så begynte det å vibrere i telefonen. Jeg skjønte først ikke hva som skjedde, men jeg var kommet inn i en ny tur, eller rettere sagt 3. Jeg tror jeg avslår. Jeg har fått opp et nytt oppdrag her. Jeg trykker bare avslå. Når man avslår et oppdrag, så får man opp en melding som sier at du mister litt inntjening. Det kunne ikke jeg leve med, og dere kommer til å skjønne hvorfor. Leveringen, jeg kan ikke. Jeg tar den leveringen. Kom igjen. Jeg må jo få lært den pizzaen. Big Bite. Nei, jeg må inn på jekta og hente Big Bite.
Du vet at Big Bite rett attmed der du gikk inn i døra i stad. Ja, men jeg må jo få levert den forbanna pizzaen. Ja, men kan du ikke gjøre det først? Kan du ikke velge det? Aldri før har en pizza skapt så mye stress i mitt liv. Men den ble kaldere for hvert minutt som gikk. Men hvor får jeg? Og jeg var i full krig med en app. Hvor får jeg opp? Åja, ok, så jeg skal først på Big Bite. Og så leverer jeg til han. Det er sånn jeg vil at jeg skal gjøre det. Ja, men da gjør jeg det. Jeg må bare høre på appen her. Jeg er spent på hvor mye jeg klarer å få for den turen her. Jeg håper jo det at jeg får 1500 kroner for det. For det stresset her, det kan jeg si at altså, hadde noen ringt meg og spurt, orker du dra på 3 forskjellige restauranter og hente mat til 2 forskjellige personer, så har jeg sagt, ja, det kommer til å bli dyrt. Du må gjøre det, at det blir dyrt. Ja, men du klarte, jeg har sagt, jeg kan gjøre det for 1000 peser. Sier du en kompis. Jeg var på tur inn til Jekta kjøpesenter for andre gang denne lørdagen. Kjør nå da. Folk, de tror at jeg har hele dagen på meg her. De skjønner ikke at jeg er på jobb. Jeg springer inn og henter Big Bite her. Det går jo ganske smertefritt det her. Men nå tar ikke jeg flere ordrer. Jeg var endelig ferdig med Jekta kjøpesenter. Ok, da markerer jeg varene, at jeg har varene der. Nei, faen heller. Altså, problemet mitt nå er at nå gikk jeg inn på Big Bite og hentet den greia der. Så tenkte jeg, nå skal jeg komme ut så jeg får levert en pizza, men nå står det at jeg skal inn på Smash Burger på Jekta. Hvor er Smash Burger på Jekta? Slå bare av kameraet, jeg orker ikke mer, jeg må ha det. Ok, så jeg måtte ha med meg Tore inn her, og han må bare bruse den, og jeg hadde ikke klart det her alene. Men hvis jeg kommer ut nå, og det står på den appen der, Du skal inn hit igjen. at jeg må inn hit igjen, da slutter jeg. Her kommer det enda opp at jeg må kjøpe fyren en ny pizza. Hæ? Herre min hatt, det her går jo ikke. Ok, jeg kan si til dere en ting. Jeg har bilen full av mat. Jeg har pizza, jeg har fra Big Bite, jeg har en burger. 2 burgere fra Smash Burger. Og det er bare det jeg vet om. Jeg har sikkert mer baki der. Så dere som tror det at vi som kjører for Volt, ja, jeg sier vi som kjører for Volt, så dere tror det at de sitter på ræva og trykker på mobilene her, det her er jobb. Det er sikkert ikke lett å følge med på det her, men jeg skulle nå levere en Litago og en Big Bite på en ungdomsskole, en pizza i handa og 2 burgere nord på øya. Det her er ikke for alle. Jeg kan si at 1 time jobben, klart det yrket her er ikke for alle. Det er ikke mange jobber du kan si det, at det er klart det er tøft å være i bud, men det kan jeg si, at det er tøft. Ungdomsskolen jeg skulle levere på ligger ca. 500 meter unna hjemmet mitt i luftlinje, og jeg slet med å finne frem. Nei, jeg må tilbake, helt sikkert også. Det går ikke an å kjøre ned til den Grønåsen-skole. Ja, det må være den der, nei, her er den. Det er Grønåsen. Ja, jeg må ned, ja. Ja, det Ah. sa du jo. Jeg skulle nå finne ut at jeg ble overvåket av kundene, noe som gjorde meg enda mer stresset. De kunne følge meg i appen på telefonen sin. Du må kjøre til krysset og så ned. Og jeg får melding her. Altså, det krysset du var med i stad. Jeg blir overvåket her. Vet du, det her er jo helt sykt. Hei! Au, dæven. Kunne du sende meg melding? Så du hvor jeg var? Ja. Merkelig. Og du som skulle ha den her, Big Bite. Vær så god. Tusen takk. Ha det. Ok, den leveringen der er levert, og da er det fersken også, så får han pizzaen helt til slutt. Ja, denne pizzaen her, den er et problem for meg, det kan jeg si. Jeg trodde aldri, det kan jeg si også, at jeg aldri trodde at pizzaen skulle bli et så stort problem i mitt liv, men jeg tror at det er tøft for meg å komme med en kald pizza til fyren. Jeg måtte finne en løsning på pizzaproblemet mitt, og ringte hjem for å få hjelp. Hei! Hei, hva du gjør? Det er jo så Du må bare prioritere med det neste gang. men jeg kan Der var det ingen hjelp å få. Den siste kunden jeg forventet å få en sleivat kommentar fra, var han som hadde bestilt 2 burgere. Jeg hadde kjørt som en villmann fra Smash Burger. Hallo! Hallo!
ordentlig tid der. Ja, vet du, det er etter her første gang jeg leverer. Skal jeg håpe natt med deg? Ja, det håper jeg også. Ja, den her den er god, den. Jeg synes ikke den overleveringen gikk bra. Han var lynings. Han synes vi var sent ute. Han synes vi var treg. Endelig skulle pizzaen leveres. Jeg hadde hatt den i min varetekt i 72 minutter, og hadde utrolig dårlig samvittighet. Hei. Beklager ventinga. Beklager så mye. Ja. Ha det. Med tom bil så plukket jeg opp en bestilling fra Mix på vei til byen. En baconpølse og en Monster energidrikk. Hallo! Nå var det straks klart for ettermiddagsdrosje i Tromsø, og det var slutt på dagslyset. Det var blitt 0 grader ute, og veiene var såpeglatt. Kan jeg ta han foran deg? Rykk fort! Her holdt vi på å bli påkjørt. Og denne bilen. Vi startet ganske hardt i dag, og det ble mye stress. Og jeg orker ikke det stresset. Vi må ha en litt rolig start. Så det jeg har gjort nå, vi kjørte ut av sentrum, og så skal vi vente på en tur fra middag, og så kjører vi den, og så har vi tjent oss 80 kroner. Men her, jeg bruker å si det her, det er en young man skrev. Der kom det fra Jonas. Vi tar den. Det er greit. Jeg trodde ikke jeg skulle kjøre pizza for Jonas i en alder av 41 år, men det er greit. Ja, det går bra. Ha det. Ok, hvor er det vi skal? Bjørkans terrasse. Den veggen der er ikke bare å få meg inn i døren, det kan jeg si. Jeg håper ikke det der blir filmet. Jeg var endelig kvitt stresset med 3 til 4 hentesteder på en bestilling. En og en tur ga meg arbeidsro, men det kostet. For å levere en pizza fra Jonas fikk jeg 86 kroner. Av de her hadde jeg 25 kroner i kostnader til bil, og ca. 20 kroner i skatt. Så hvis jeg klarte 2 sånne turer i timen, så hadde jeg 84 kroner i timeslønn, pluss tips. Hei! Har du bærehjelp? Vær så god. Det er alt kommet. Ha det bra. Det der er det jeg kaller for en knirkefri levering. Ordre levert. Ja? Hva? Let's go! Folk var sulten denne kvelden, og jeg var deres eneste håp. Jeg sier som Pizza Express, du ringer, vi bringer. Tenk jeg skal kjøre helt til Kvaløya, det så jeg ikke. Skal til Eidkjosen og levere. Kunne det jo stått. Er du ikke enig? Jeg kommer til å brenne 2, 3, 4 liter diesel på det her. Det kommer til å koste meg mer enn jeg får for å levere. Det er ingen som bryr seg om. Jeg ble ganske skuffet på denne turen. Jeg skulle kjøre langt forbi Storelva på Kvaløya i dårlig vær, og jeg skulle tilbake igjen. 23 kilometer med bilen full av sushi. Dette skulle jeg få 144 kroner for. I appen så kan man gi et valgfritt beløp i tips, og det hadde jeg håp om her. Vær så god. Ja, det er bra. Og jeg var jo litt sånn kritisk til denne Kvaløya-turen, men hun som jeg var og leverte til, var mannen som hadde bestilt, men hun kom ut og hentet den, og hun var veldig glad. Jeg tenkte, ja, ok, kommer det en med sushi på lørdagskvelden. Men hva var det jeg klarte å få i tips hos denne personen? Det var ingen tips å få på den. Det tror jeg ikke på, ikke kødden, det var ikke tips. Han bestiller mat, sender kjerringa ut, og så tipser han ikke han eier en gang, så kan vi kjøre han til Kvaløya. Det er for dårlig. Jeg har fått 20 kroner tips i dag. Ja. Har jeg gjort en så dårlig jobb at jeg har fått 20 kroner i tips? Hva har jeg gjort galt? På de 15 turene jeg hadde hatt, så var det én kunde som hadde tipset 20 kroner. Jeg skjønte selvfølgelig at det ikke ble tips for levering av kald pizza, men etter det her så hadde jeg kun tatt 1 tur om gangen, sånn at maten skulle være varm ved levering. Så sånn her er altså livet som målpartner. Det er kjøring og det er gåing. Det som var verst, det var følelsen av å være helt ubetydelig. Jeg kunne komme inn på restauranter og ingen hilsa på meg.
for å så levere til kunder som hverken sa hei eller takk. Det her forsto jeg ingenting av. Bodenhavsvei, Makkbratta. Heldigvis var det noen som satte pris på jobben jeg gjorde. Hallo! Yes! Vær så god. Tusen hjertelig Kos dere. I like så. Ha det bra. Ha det bra. Joker Dramsveien. Det var ikke bare varmmat jeg leverte. Jeg kjørte også spagetti, Fun Light og tobakk hjem til folk. Takk skal du ha. Jeg var begynt å avslå turer, og de kom opp hele tida. 162 kroner fra McDonalds i sentrum og til Kvaløya, og tilbake til byen igjen. Nå skal de ha meg ned på Narvesen for å handle sigaretter og burger. På 9,5 timer og 18 turer så hadde jeg tjent 1607 kroner. Men det er klart, jeg bruker å si det her er jo ikke en jobb, det er jo en livsstil. Det er ingen som gjør det her for pengene, tydeligvis. Jeg hadde kjørt 160 kilometer, og bilkjøringa kostet totalt 784 kroner. Tar vi utgangspunkt i 25% skatt, så satt jeg igjen med litt over 600 kroner for hele vakta. Det blir ca. 65 kroner timen. 3000 kroner hver dag, og være min egen sjef. Det sier jeg selvfølgelig ja til. Til dere som bestiller mat, jeg vet at det er dyrtid, og at det er vanskelig å gi en 10-tips. Men når vi kommer med mat hjem på døra di, ikke åpne med å si noe hei til oss, si tusen takk, eller hent maten din selv. Jeg kan jo gjøre mye, men jeg bør ikke på Mekken og på Narvesen og kjøpe sigg og burger for 50 spenn for noen. Det får dere gjøre selv. Det jeg har lært så langt fra denne turen, det er at det er ikke bare maten du må levere. Og han hadde også bestilt 2 colaflasker, og dem glemte jeg å levere. Og han var piss nok fra før av for at jeg kom for sent med burgeren, så jeg torde ikke kjøre opp med den igjen.